Vi räknar med en tuff kamp ikväll, men viktigt är att vi tar dem högt upp i banan så de inte får börja åka för mycket skridskoåkning djupt ner från egen zon. Og Storhamar uten Jon Roar Nordström startet kampen med att få Patrik Eide utvist efter drøye 2 minutter. Og Rødklette Stjernen satte in sine tungvektere Løvdal, Finstad og Valek. Her er det Oliv Valek nummer 90 som fyrer løs. Svein Harald Arnesen må blokkere. Men sekunder senere blir hjemmelaget for overmodig. Stadig spill 5 mot 4. Åge Ellingsen tar pøkken. En praktpassning til nummer 20 Erik Kristiansen. Han bukker og takker og gjør det på følgende måte. Også leder Storhamar 1-0 i spill 4 mot 5. Da har det gått 3 minutter. 7,5 minutter er spilt og Rune Gulliksen blir utvist for Storhamar. Og Stjernen etablerer overtalsspill nok en gang. Laget kommer til flere avslutningsmuligheter, men sleiver rett og slett for mye. Og siste halvdel av første periode blir en åpen affære med bedre angreps enn forsvarsspill. Stjernen har de fleste sjansene, Storhamar de beste, men flere mål blir det ikke. Storhamar la inn et ekstra gir og presset Stjernen enormt i åpningen av annen periode. Laget hadde flere store muligheter til å øke sin ledelse, og etter 3 minutter kommer forløsningen. Karl-Oskar Andersen til Patrik Eide, 2-0 til Storhamar i stjernehallen. 7 minutter spilt, Storhamar får Peter Maddak utvist. For tredje gang skal Stjernen spille i overtall. Pøkken går fra Lars Jakobsen til Henrik Buskoven til Albi Albrecht. Stjernen har redusert til 2-1. Og nå overtar hjemmelaget fullstendig. Storhamar henger ikke med, går på utvisning etter utvisning. Og i 1 minutt spiller Stjernen 5-3 uten å få mål. Og bare sekunder gjensår av perioden. Stjernen jobber febrilsk. Ørjan Løvdal får pøkken til Lars Andersen og 2-2 etter 2 perioder. Storhamar åpner siste periode som de 2 første. 20 sekunder er spilt. Stjernen har problemer med å komme ut av egen zone. Det jobbes febrilsk også fra Storhamar. Rune Gulliksen til Petter Thoresen 3-2 plutselig til gjesten. Og så 5 minutter senere. Storhamar har spilt i overtall uten å score. Nå er det Stjernen sin tur igjen. Først en mulighet. Spiller seg praktfullt fram, men avslutningen er for dårlig. Storhamar får klarert. Og Stjernen må ned i egen zone og starte på nytt igjen. Spill 5 mot 4 altså. Her kommer de. Etablerer sitt spill. Kommer seg inn i zonen elegant nok. Buskoven forsøker. Og så står det 3-3. Og da har det altså gått drøye 5 minutter av den siste perioden. Og Stjernen er i ferd med å feste grepet nok en gang. Først en straffe. Oliv Valek mot Svein Harald Arnesen. Og så mot Vålerenga så brenner Valek straffen. Keeper er ready. Deretter Valek igjen etter 8 minutter på passninger fra Ørjan Løvdal og Lars Jakobsen som vi skal se. Stadig, altså, Stjernen i overtall 5-4. Her kommer Valek, stuper fram, og så er det 4-3 og Stjernen leder for første gang i kampen. Ny utvisning for hjemmelaget denne gangen, men nå er de røde i støtet. I spill 4-5 går de frisk og freidig til verks. Snaue 10 minutter, Lars Jakobsen til Morten Finstad, 5-3, og kampen er i realiteten avgjort. Stjernen har kontroll, øker til 6-3 ved Finstad, før Martin Aalberg fastsetter sluttresultatet til 6-4 i stjernehallen. Dagens resultater fra Elite.